klage, tror jeg, men han matcher beskrivelsen bra, altså. Har du mange igjen, dere? Nei, bare noen få. Bare noen. Her må vi ta grundig. Hva for faen, hvem er det? Det er politiet. Vi har noen spørsmål til deg. Å, faen. Faen, så skjer det. Ja, jeg kommer. Vi driver og etterforsker en hendelse som har skjedd her i nærheten. Ja. Vi lurte på om vi kunne stille deg noen spørsmål. Ja, hva gjør du? Det er sånn at det har vært et bankran i Oslo. Og så er det en bil som har blitt brukt til å kjøre fra ranet. Er parkert på din eiendom. Ok, men det er mange Mercedes i Oslo, er det ikke det? Jeg har ikke snakket om Mercedes, snakket om en BMW. Ja, men det er bil jeg har, så det kunne ikke vært meg. Det er snakk om 120 millioner kroner her. Er det greit om vi kommer inn? Å, fy faen, ja, selvfølgelig. Kom inn. Har du sett eller hørt noe uvanlig i kveld? Nei, jeg har bare vært her, ja. Har du noen vitne for det? Men også. Ja, Sofie. Sofie Navla. Jeg var faktisk der og spiste middag. Klokka 6 var det vel. Fra klokka 6 til klokka 8. Vi spiste der, og så spiste vi middag sammen, og tog et glass vin. Og så dro jeg hjem, for jeg ble så trøtt. Så jeg har vært her siden. Du går og sjekker ut det, for det er bekreftet. Jeg blir her. Hvilken leilighet var du bodde i? 7C. 7C var det. Ja, sjekk det. Så, hva jobber du med? Eller forresten, jeg fikk ikke navnet ditt. Erik Lund. Bilmekaniker. Ja, riktig. Har du noe kone eller kjæreste, annet enn Sofie borti der? Nei. Sofie, vi er bare venner. Sofie? Sofie, hopp. Hæ? Hvem er vi? Hæ? Åh, faen. Sorry, hei. Hei, Jos. Så navlerleiten. Hvorfor har du en viske? Ikke tenk på det. Ikke tenk på det. Her er 150. 200. Her er 250 000 kroner, ok? Du tar det. No questions asked, ok? Jeg var her fra klokka 6 til klokka 8, ok? Vi spiste middag sammen. Vi hadde et glass vin. Og det er det, ok? Hvis noen kommer og banker på, så var jeg her, ok? Men jeg suger deg. Ja, men nei, det er dritt i det. Du klarer det, ok? Du må gjøre det for meg. Klarer du det? Ja, ok da. Da har jeg avklart med Sofie, tror jeg. Det kan ikke vært han. Hun sa at han var fra 68, og alarmen gikk kvart over 6. Så det kan jo umulig være han hvis han var der. Ja, nei, men da var saken avklart, tenker jeg. Ja. Takk for tiden din, Erik. Ja, null problem. Så må du ha en fin kveld videre. Ja, dere også. Så håper jeg dere finner ut hvem det er. Ja, bare dritt igjen, jeg tar den etterpå. Ok, beklager forstyrrelsen igjen. Yes, det går bra. Erik, vi faen var klart på det. Vi fikk det til. Ok, bro, hvor er du akkurat nå? Ja, da sa du. Kanskje noen ord i, og så har vi planlagt en tur til Maldivene til Frankrike, eller jeg? Faen, vi har ikke så sjukt!